Velkommen til denne ekstra episoden i podcastserien Teknologi av og for mennesker. Mitt navn er Christian Brostad. Siden forrige episode så har verden virkelig endret seg. Koronaviruset har snudd livene våre på hodet. Smittespredningen har dessverre ikke stoppet opp, og det er flere som blir smittet. Regjeringen har satt inn tiltak som vi aldri har sett maken til, og det er nå tusenvis av permitteringer, og mange virksomheter sliter skikkelig. I tillegg så isoleres vi sosialt, noe som er viktig for å stoppe spredninger. Skolen stenger, barnehagen er stengt, mange virksomheter stenger kontorene for å hindre smitte, og mange tusen arbeidstakere jobber nå hjemmefra. Vi har jo kunnet jobbe hjemmefra før, men nå har hjemmet også blitt vårt kontor. I denne episoden så skal vi snakke litt om hvilke utfordringer dette gir for den enkelte, og hvordan det er å avstandslede, et ord som jeg har lært meg nå, medarbeiderne dine, og rett og slett hvordan kan du få til et effektivt og sosialt hjemmekontor. Innspillingen av denne episoden foregår selvfølgelig online. Vi har gjester fra hele landet, det er i hvert fall to av de. Vi har Cecilie Thunem Sonum, som er forfatter, rådgiver, mentor og foredragsholder, og har egentlig hele landet som arbeidsplass. Og så har vi Vigdis Austrein, som er lederutvikler, og har lang fartstid fra mange tech-selskaper, som for eksempel Microsoft og Cisco. Velkommen til dere. Tusen takk. Det er litt, ideelt sett så burde vi ha sett hverandre fysisk, men det går jo ikke nå da, på grunn av den situasjonen vi er inne i. Tenkte alle først, og begge av dere er jo selvstendig næringsdrivende. Cecilie, hvordan er arbeidshverdagen din nå? Ja, på en måte så er det business as usual, med at jeg har noen dager i uka på hjemmekontor fra før. På den andre siden så er alt absurd og snudd helt på hodet. Og du da, Vigdis? Du... Samme her vil jeg si, avlysningene har jo rast inn det siste. Jeg hadde jo smekkfull kalender fram til sommeren, og nå raser den ene avbestillingen etter den andre inn, og det er jo klart, det merkes jo når du er selvstendig næringsdrivende. Mange er jo vant til å jobbe hjemmefra, Cecilie, jeg tenkte første til deg her, men det er jo ikke så mange som er vant til liksom å ha fast hjemmekontor. Hvilke problemer er det nå liksom, folk som jobber hjemmefra opplever, hvis du skal oppsummere det? Ja, hvor skal jeg begynne, sier jeg da. Jeg kan begynne i den enden at det er jo ikke bare hjemmekontor, det er jo hjemmeskole eller barnehagebarn rundt beina mens en da skal være på hjemmekontor. Så det å finne en rytme, finne en struktur, om en bor alene eller om en da har mange rundt seg, det tror jeg er noe av det vanskeligste. Og så er det også det med det sosiale. Du er vant til å si god morgen, ta kaffekoppen, kaffemaskinen. Noen merker hvis du er syk og ikke kommer på jobb. Alt det er jo frarøvet oss, i hvert fall midlertidig. Og du har jo valgt å skille mellom dette med selvvalgt hjemmekontor, pålagt hjemmekontor og pålagt hjemmekontor med barn. Ja. Hvorfor velger du å gjøre det? Jo, for det tradisjonelle hjemmekontoret, at vi er så heldige å ha en dag eller to i måneden og få lov til å gå i dybden og jobbe hjemme, det er jo bare kos. Det er gjerne kosebukser på, folk får tenkt lange tanker. Mens pålagt hjemmekontor, da kan du, da har du ikke noe valg. Da må du faktisk sitte hjemme i ensomhet og jobbe, og likevel holde tidsfristene levere. Og det tross alt, tror jeg, så lenge det er kortvarig, enklere enn å jobbe hjemme med små barn eller fjernundervisning med barn, som er enklere på sikt, men på kort sikt så er det en utfordring. Så det, alle de situasjonene har sin utfordring, eller de to siste i hvert fall. Jeg hadde en kunde i går faktisk som jeg hadde ledercoaching for, og hun måtte flytte avtalen vi hadde fra fredag over til i går, og det hun og mannen hadde gjort er at de hadde hver sin arbeidsdag, da. Fulle fokusdag hjemme. Så det var arbeidsdagen, og så neste dag, da var det familiedagen. En som måtte overleve med alle disse barna rundt. Så klart det merkes. Vi går jo fort over i dette med hvordan skal liksom, hva kan man selv gjøre for å få til en effektiv arbeidsdag når man jobber hjemmefra. Og struktur er vel kanskje en av de tingene som dukker opp først når du gjør det Google-søk. Cecilie, kan du snakke litt om hvordan skal vi få en struktur på plass sånn at dette oppleves som at det er på jobb? Da? Ja, da er mitt sterke tips. Lag deg noen faste tider og rutiner. Her hos oss så starter skoledagen 8:30. Det er ikke jeg fått gjort på kontoret før 8:30. Det skjer ikke på et par timer. Og så er det om å gjøre å sette tidsfrister for seg selv. Det er et tips jeg også bruker i vanlige hjemmekontortider.
varm opp sånn som du gjør på kontoret med kollegaer. Det vil si drikk kaffe, sjekk mail, svar på noen enkle ting. Og så har du en selvpålagt tidsfrist, for eksempel klokka 9, at da går du i gang med dybdeoppgaver. Den tidsfristen trenger du ikke på jobb, for da begynner møtet ditt klokka 9, eller du har kollegaer som ser på klokka og sier «Nei, vi får vel komme i gang». Mens er du på hjemmekontor, så er det essensielt at du har tider og rytme. Du vet at lunsjen er som vanlig klokka 11 eller halv 12 når du pleier av lunsj. Og at du også passer på å legge inn såkalt friminutt, altså pauser, reelle pauser. Vigdis, du har jo alltid hjemmekontor, eller? Ja, jeg har det veldig ofte i hvert fall. Jeg har hatt det mange år, ja. Hvordan er det? For jeg tar det litt i meg selv, da, fordi at kanskje første møte begynner 8. Og da står jeg 7:50, og så koker jeg kaffe, og så setter jeg meg i sofaen med Mac'en i fanget, og så er jeg gang, og så sørger jeg for at jeg ikke slår på kamera. Ja. Er det sånn for deg, eller? Ja, det er litt sånn. Altså, jeg jo vant til å ha med meg hele tiden. Jeg har jo lært meg det siste å bruke et verktøy som heter Whereby, da, som jeg har mitt faste digitale møterom på. Og så nå har jeg lært meg å lære meg noe nytt. Jeg har sånn lapp. Jeg setter foran det der kameravinduet, vet du, eller den pæra på, sånn at de ikke skal oppdage at jeg sitter i pysjen. Ja. For dette har jo du snakket om, Cecilie, har du ikke det at dusj om morgenen og ha de rutinene, liksom, men det er fryktelig vanskelig, altså. Ja, altså folks hygiene skal ikke jeg legge meg bort i, så akkurat dusj om morgenen har kanskje ikke sagt. Men når jeg hører det Vigdis sier, så får jeg lyst til å si med en gang at kom dere ut av pysjen, og selvfølgelig skal vi unne oss. Her hos oss har vi også litt slekkere morgener nå, men det er jo forsket på dette med kleskode og modus, og det å klare mellom å skille tydelig mellom jobb og privat er jo essensielt i disse dager, og skole privat for den saks skyld. Så det å komme i klærne og late som du skal treffe noen, i hvert fall litt ut på formiddagen, det synes jeg er lurt. Jeg tenker jo det at jeg alltid skifter, fordi at jeg har alltid et online-møte i løpet av en dag. Altså det er ikke en dag uten at jeg har noe online, så da bør jeg helst ta på meg et jobbantrekk, tenker jeg. Ja, og da tenker jeg at det er jo veldig viktig å skifte tilbake. Hvis du vanligvis dresser deg opp på jobben, i hvert fall kjenner jeg det selv, at når jeg kommer hjem fra et foredrag eller fra jobb ute i Norge, så det første jeg gjør det, av med den drakten eller den kjolen, på med jeansen eller noe komfortabelt. Så da viser han også, hvis han bor sammen med noen, ikke bare seg selv, men omgivelsen, at ok, nå er jeg mer tilgjengelig for andre ting. Og så snur han litt om på modus. Det er ikke tull. Jeg så forresten på Twitter i dag at det var et samboerpar, hvor kona, eller jeg vet ikke om du er gift, satt i sofaen på et video, i det videomøtet da, i stua, og så dukket mannen opp i underbuksa midt i samtalen. Så det er vel det dere snakker om, at liksom ha en avtale og få kanskje en fast plass hjemme da, hvor du jobber og kanskje ikke i sofaen. Men ja, du skal ikke, ja, unnskyld. Også det med å ha zoner, at når lunsjen inntas, lukk ned den laptopen eller flytte til et annet sted, sånn at du får noen reelle friminutt. Nå er jeg spent på hva du skulle si, Vigdis. Nei, jeg hadde bare lyst til å si, du skal faktisk ikke undervurdere også den verdien at du sitter i et annet type landskap. For noen har jo ikke, sånn som vi nå, at jeg har et hjemmekontor hvor jeg kan lukke døren, så henger jeg en lapp på utsiden at nå er det online-møte, og da er det liksom skyggbanen. Men noen har jo ikke det, om å sitte nå plutselig i stua med en bitteliten leilighet. Og da er det også faktisk ganske charmerende at samboeren titter inn og sier hei, hei, liksom, og forklarer hvem de er, eller en datter, dette er datteren min, jeg har hilst på mange kunder sine unger, kan jeg love deg, siste dagene. Og det skaper jo en relasjon, ikke sant? Og det, jeg hørte en leder si til meg det, at vet du hva, det er så ålreit at medarbeiderne mine sitter i sitt vante landskap, at de er litt mer uformelle enn det konsulenter som pleier å ha denne blådressen på, men de har hivet jakka i hvert fall. Så de har jobbantrekk, men det er litt mer avslappet. Og de får lov til å liksom ha den uformelle innsikten i livet. Da. Det blir tettere relasjoner, så det er jo en positiv følgeskala dette her. Jeg så det var en psykolog som sa at start hvert møte, digitale møte, med å vise hvor du sitter. Altså snu kamera og vis utsikten fra kjøkkenbordet ditt, eller ja, et familiemedlem, bare for å få den relasjonen. Det er en hyggelig måte, og jeg tenker, jeg
Hvis jeg kan dele en historie fra en av mine beste ledere, han jobbet i USA, og han var ekstremt sånn velkledd, ikke sant? Med flott dress og til og med velpleide negler, ikke sant? Det ikke ofte du ser når du i Norge i hvert fall. Men, så alt var liksom helt perfekt. Og så hadde vi online-møter, for vi satt rundt hele verden, og de var jo på de rareste tidene, fordi at vi hadde jo en i Australia, meg i Europa, og en i USA. Og han tok av og til noen litt sånn uplanlagte møter med oss med baseball caps på, igjen, og den der college-jakka, og vi bare, er dette deg? Og det ga helt annen, hva skal jeg si, helt annen kommunikasjonsform etterpå. Så jeg vil jo også oppfordre ledere til å by litt på den uformelle siden av seg selv, men ikke ta den helt ut. Ikke sant? Pysjen, en med Cecilie, uaktuell, den vil jeg ikke se lederen min i. Men den der litt avslappet, jeg skal ut og trene etterpå. Det bare et godt signal at det passer på deg selv godt igjen. Så den jeg helt med på. Vi ender jo også fort opp i lederskap, det å liksom lede folk på avstand, og i hvert fall når man er vant til liksom å sitte sammen kanskje, til nå å liksom ha alle medarbeiderne i teamet sitt spredt overalt. Hva tenker du om det, Vigdis? Dette kan jo du en del om. Ja, altså... Jeg har holdt kurs om dette i 10 år, og det er, de jeg holder kurs for deg, ikke sant? De har jo ønsket dette, kanskje. Nå er vi i en litt annen situasjon, hvor plutselig de som ikke har hatt noen erfaring med å lede på avstand, de skal gjøre det for fullt. Og det viktigste jeg tenker er jo at du er bevisst i lederrollen din mer enn når du leder i hverdagen. For plutselig så har du ikke samme tilgang, du kan ikke uformelt gå og snakke med noen. Og avstandsledelse, det handler jo egentlig om at folk sitter geografisk på et annet sted enn deg. Og en del har litt sånn negative assosiasjoner til det, da. Og synes det der er vanskelig. Men jeg må jo si at noen av mine beste erfaringer med å lede team, og selv har vært ledet på avstand i 10 år, det er jo faktisk det at du får, det er så mange fordeler ved å jobbe sånn også. Så det å tenk over først, hva er det du tenker om avstandsledelse, og det å gå bevisst inn i lederrollen, det er vel kanskje det jeg snakker mest om når jeg begynner å prate med noen om avstandsledelse. Da. Men du snakker om bevisst samhandling, blant annet. Ja. Hva legger du i det? Jeg pleier å bruke en liten forkortelse, så folk skal huske på hvordan de skal lede akkurat nå. Det er BITS jeg har begynt å bruke, så B for bevissthet, I for inspirasjon, T for tydelighet og S for struktur. Så BITS er en sånn huskeregel for hvordan du skal utøve ledelse nå. Og det med å være bevisst handler jo om i alt du gjør. Hvordan du kommuniserer, informerer og hvordan du tilrettelegger. Blant annet det Cecilie snakket om, det er sånne gode måter å kommunisere på. Jeg tenker også på det der med hold kontakten, men slipp kontrollen. Ja. Og i det så legger at enkelte ledere, det er også forsker mye på, får et veldig behov for kontroll når de ikke lenger ser medarbeiderne og kan spørre hvordan de ligger an med tidsfrister stadig vekk. Så det å holde kontakten viser at man er interessert som leder, men samtidig som du holder kontakten hyppig, så slipper du kontrollen. Og med det så legger det la være å fotfølge folk, sjekke hele veien hva de faktisk gjør, husk på situasjonen deres, noen bor i en bitteliten leilighet på noen få kvadrat med 3 unger rundt beina. Så vær litt fleksibel og vis at du er interessert, men unngå å få den kontrollerende rollen, tenker jeg. Og der tror jeg et av verktøyene jeg pleier å gi ledere der, det er et godt poeng, Cecilie, og det er akkurat å få ledere til å finne ut hvordan kan de gjøre det. Da. Og det jeg pleier å si er at vær tydelig på forventninger, vær tydelig på hva du ønsker deg resultat, og hvilke oppgaver som skal utføres, og hvor det må du bare glemme. Så det er friheten du må gi medarbeiderne. Om sola skinner sånn som i dag, og de går ut og jobber, fantastisk bra, tenker jeg. Det er ikke det du skal henge deg opp i. Du skal henge deg opp i resultatet de kommer med. Og det første jeg sier er jo som leder, så må du sørge for å jobbe med tillit. Så både selv at du får tillit fra teamet ditt, og det at du gir tillit til medarbeidere. Og det tror jeg vi får syretestet akkurat nå i den situasjonen vi er i, rett og slett. Og micromanagement er det verste vi vet. Altså,
Men snakker du, jeg føler du snakker om lederstil egentlig, mer ja. Om det digitalt eller om det fysisk da? Ja, det gjør, jeg gjør jo det, absolutt. Så tillit jo avgjørende uansett, og det å gi medarbeiderne handlerom, og gi de gode rammer så du får levere selv, det et godt lederskap. Utfordringen bare når du leder på avstand, så må du gjøre det enda mer bevisst. Altså du må være strukturert, du må planlegge det. Og det trenger du ikke på samme måte når du jobber, fordi at du kan jo bare gå rundt til folk og snakke med dem og se at de gjør jobben sin, fordi du ser dem. Snakke litt med kaffemaskiner og sånn. Så et av tipsene jeg har jo innført, som jeg begynte med når jeg var sjef for team som var i Europa, Midtøsten og Afrika. De satt jo alt fra Dubai til London, Paris og Tyskland og sånn, det var jo at vi hadde digitale kaffepauser, og det synes de var utrolig spesielt i starten. Men det var altså så suksess, når jeg sa nei, bli med. Og det har jeg delt ut nå, det med å, jeg skedulerte faste tider, så de visste at jeg hadde kaffe sånn fra 8 til 9, eller 9 til 10, jeg måtte jo endre litt, særlig når jeg hadde franskmenn med da. Men da satt jeg, og så hadde jeg ingen agenda, altså det viktig, ingen agenda, men det fast ansatt tid, og den hver dag på klokkeslett. Og så slang jeg beina litt på bordet, og så sa jeg, her er jeg hadde kaffekoppen, nå har jeg til og med fått det sånn fin hvor det står pause på, ikke sant? Og så satt jeg litt sånn og dinglet med kaffekoppen, drakk litt, pratet om tv-serier, om fotball, om biler, altså jeg jobbet med mest menn, du skjønner tema. Og så om det de var opptatt av, sånn, hva du opptatt av akkurat nå? Det var liksom bare startspørsmålet. Og da gikk den timen altså så utrolig fort, så liksom bare det der å sitte og ikke ha noen tanker, og ble det business, så ble det business. Det også greit. Det ikke noe sånn pålagt at nå må vi bare snakke privat, for noen av oss ikke så veldig opptatt av så veldig mye privat, faktisk, i jobbsammenheng. Men det å snakke om serien du så på Netflix, om korona akkurat nå, det er viktig å ha den sosiale rammen. Så kaffe, digitale kaffepauser, det går, og det kan du også ha bare for å sosialisere, ikke sant, med teamet. Ja, det flere jeg har hørt som nå liksom har fot i bakken møter en halvtime på morgenen og en fot i bakken på ettermiddagen, da, for å liksom studere opp og ha en begynnelse og slutt på arbeidsdagen også. Da. Cecilie, er det gode tips fra Vigdis her? Det er veldig gode tips fra Vigdis, helt klart. Det er også fortsatt noe frisk luft også, at ikke en venter til etter normert arbeidstid, spesielt hvis man har flere man bor sammen med. Det kan bli litt heftig å være effektiv og produktiv med partner eller barn eller andre rundt seg. Så det å ta seg en tur ut, det ser jeg mange sosiale medier som gjør, midt på dag, klokka er 2 kanskje, så tar de den gåturen med de lever med, eller med noen andre med god avstand og langt utenfor folket, der det mye folkemengder. Det finnes jo ikke, det er jo skremmende, men det finnes jo ikke folkemengder lenger i Norge akkurat nå. Men det å holde avstand og ta seg en tur ut før klokka er 4, det er også et tips, tenker jeg. Og kanskje et vanskelig tips, synes jeg selv, som er veldig opptatt av å bevege meg. Og likevel synes jeg det er vanskelig, for du er jo så støkk i det som skjer og alt den skal få gjort, at den... Jeg opplever at jeg nesten har mindre tid enn før, mens jeg leser om alle disse som sier at nå kan du lære noe nytt og lese masse bøker. Så den lista, den dørstokken, å komme seg ut, det gir ny produktivitet, effektivitet og ny giv, litt nytt mot, nytt perspektiv. Men som sagt, ut innenfor de grensene hvor man kan gå uten å være til smitte eller... Og jeg tror jeg har jo ofte gitt råd når jeg holder vanlig lederkurs om å ta walk and talk. Men det har jeg faktisk utfordret også ledere internasjonalt på, at gjør det fortsatt, selv om teamet ditt ikke er der, så gå ut og ha online-møter med teamet ditt på FaceTime på mobilen, eller Teams da, eller Skype med mobilen, eller dropp kamera, men gå ute og prat og legge bort det at du skal ha et... en PC og skrive hele tiden og ha verktøy rundt deg. Altså det blir noen helt andre samtaler, og du snakker med medarbeiderne om det de genuint er opptatt av, og det de har top of mind, for det er det de husker. Og da får du en helt annen relasjon. Så jeg har tatt ofte å stille spørsmålet, er dette noe vi kan ta gående ute? Og det var veldig uvant for engelskmenn, blant annet, altså at de skulle gå ut og ha et møte. Det var jo helt uaktuelt.
Men etter hvert så ble det en vane. Og så vet du hva, Vigdis, dette har jeg lyst til å ta ut det. Da får jeg meg litt luft og litt frisk og tenker klarere. Og så tok vi møtet gående. Da gikk jeg ut også. Det funker det, altså. Ja, frisk luft har aldri skadet noen. Nei. Jeg tenker også, vi vet jo ikke hvor lenge denne situasjonen som vi er i varer. Og så er det jo en del som liksom lurer kanskje på hvordan skal jeg klare å motivere, liksom keep up the good work her da, Cecilie? Jo, det jeg tenker at vi skal være forberedt på nå, ikke for svartmale, men tvert imot, det at... To ting. Det ene at vi kommer til å bli slitne av dette her. Mer enn vi kanskje tror. Jeg har selv lagt ut statusoppdateringer som at jeg er godt mot. Og det er faktisk forløpig. Det andre det at vi kommer ikke til å være så effektive som om vi er når vi bare har en eller to hjemmekontordager i uka eller i måneden. Så sett deg klare mål. Visualiser målene du oppnår, altså skriv på to-do-lista hva du skal gjøre i dag, hva målet ditt for dagen, og så hukker du av eller stryker ut det du faktisk har fått gjort, for det er veldig mange færre enn før som klapper deg på skuldre i løpet av arbeidsdagen, så det å se hva har jeg faktisk fått gjort, og huske på at vi kommer til å bli slitne, og både ledere har et stort ansvar, dette har jeg tenkt mye på de siste par dagene, et ekstra stort ansvar vil jeg si at lederne har for å huske på det at du kommer til å få slite medarbeidere. Og sosiale medier flommer over nå av fattmot og happy dance og hold deg i fysisk aktivitet, lagstruktur. Jeg er jo selv en av de som bidrar til alle disse tipsene. Mens det jeg kjenner mer og mer på, eller forventer, det at det kommer til å komme en nedtur, spesielt når vi kommer ut til tirsdag og onsdag neste uke, når det nærmer seg 26. mars, dersom vi får beskjed om at dette vedvarer og kanskje blir enda strengere. Så slekk litt opp. Nå snakker jeg mye, men jeg vil si en ting til om det. Hvis din medarbeider klarer 4 gode, effektive arbeidstimer i løpet av dagen, sammen når på dagen det er, bare vedkommende når sine mål, og dine mål og deres mål, så synes jeg det er greit. 4 effektive timer. Er det å banne kirka? Nei, jeg synes jo ikke det. Jeg tenker at vi kommer til å være annerledes i måten vi jobber på. Jeg er ikke opptatt av antall timer heller. Som leder har jeg egentlig aldri vært opptatt av resultatet og utviklingen som vi har. Og det jeg tror jeg vil spille inn når vi begynner å miste mot, er at du som leder må være mer kreativ og oppfordre medarbeiderne til å være med på en sånn kreativitetsdugnad. Da. Fordi at det, jeg ser jo det nå. Jeg er jo... Det flyter her av ting jeg har begynt med, for jeg bobler over av nye ideer, ikke sant? Frigjort tid, hoho, jippie. Og da er jeg i gang på nytt kurs her, og nye tjenester der, og kunderinger, og får nye oppdrag som kommer som følge av dette. Da. Og sånn kan vi alle gjøre det, så jeg tror hvis du som leder planlegger når det nå går ut i neste uke, jeg synes det er bra å tenke da neste uke, Cecilie, at du skal ha noen kreativitetsworkshops med teamet ditt. Rett og slett å sitte av brainstorming, og det funker hvis du tar de mindre grupper. Det er ikke så ekkelt med online-møter med store grupper, men mindre grupper og kjøre. Du kan ha fortsatt gule lapper og full pakke hvis du vil. Men det å ha sånne innovasjonsworkshops med hva kan vi gjøre nytt nå? Ikke sant? Hva er det vi ikke har gjort med kundereisen vår? Er det noen nye alliansepartner vi kan ha. Hvordan ser, hva er websiden? Hva mener egentlig om websiden vår? Altså det er fantastisk masse som medarbeidere mener noe om, og som de aldri får tid til i hverdagen, og som de hadde lyst til å snakke om. Altså det kommer til å boble energi. Men det viktigste er at det også kommer en dugnadsånd der, da, det vil jeg bare legge på, for det er så fort gjort å mene noe, og så ikke ta ansvar for å gjøre noe. Så der er det sånn, her må alle brette opp armene, ikke sant, og sette seg ned sammen, at vet du hva, den tar jeg, den kan jeg ta for teamet, eller det er jeg god på. Og bare det å være kreativ rundt opplæring da. Altså jeg har jo den lista, nå skal jeg drive og lære meg Instagram, det kan jeg så lite om, det skal jeg lære meg. Da må jeg jo finne noen som kan om Instagram og få de til å lære meg det. Og så kan du gjøre internt da. Altså hvem av dere kan noe om jeg har lyst til å lære? Og så driver man sånn intern kompetanseheving, altså det blir kjempegøy. Altså jeg har så masse, hvis folk ikke har kreativitet og energi til uka, så finner de meg, altså jeg bobler over det. Det er masse å tilføre ledere. Den lysten er lang, for å si sånn. Da vet du hvor du skal gå, Cecilie. Ja, sant. Bare å se hverandre, Cecilie. Kanskje vi skal ha noen kaffe, digitale kaffer, Cecilie. Det tror jeg vi må gjøre når vi først har kommet i gang, altså. Ja, det gjør vi.
Jeg tenkte vi skulle runde av etter hvert, men hvis kanskje starte med deg, Cecilie. Hvis du skulle liksom oppsummere de tre viktigste rådene du har nå til folk som sitter på hjemmekontor, hva skulle det ha vært? Da skulle det ha vært å ha faste rutiner og struktur. Og nummer to, skill mellom jobb og fritid, ta helt pause. Og nummer tre, senk kraven til deg selv. Det ville være de tre tydelige tipsene jeg har lyst til å gi til både medarbeidere, men også til ledere. Vigdis, hvis du skal gjøre det tilsvarende for ledere? Jeg tror jeg ville anmode til å beholde roen, først og fremst. Fordi det er ganske frenetisk jobbing og bekymring rundt. Så som leder så bør du stå rolig og sørge for å skape trygghet og informere godt. Og så vil jeg si at du skal være flinkere til en-til-en-dialog. Individtilpasset lederskap, kaller jeg det. Men det å ha en-til-en, faktisk ringe medarbeiderne dine med en god gammeldagse telefon, det tror jeg er nyttig. Og så vil jeg si, ikke minst, fokusere på opplæring. Nå er det en fantastisk mulighet til å drive kompetanseutvikling på områder som du kanskje ikke har tid til tidligere. Både for intern nytte og eksternt. Mm. Bra oppsummering. Tusen takk til dere, og tusen takk til alle dere som lytter på. Lov oss å ta vare på dere selv og familien og kolleger, og lov meg at du følger alle rådene fra helsemyndighetene. Du har nå lyttet til podcasten Teknologi av og for mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Følg oss i sosiale medier og på nettsiden vår atea.no/podcast. Vi setter utrolig stor pris på om du gir podcasten en vurdering i iTunes.